Sendingen presenteres av Haugesund Sparebank, Haugaland Kraft, leverandør av Altibox, Hagland Finans og RTS. Velkommen til Gullkysten. I dag skal det handle om shipping, og spesielt ett rederi, Knutsen OAS Shipping. Velkommen, Synnøve Seglem. Du er viseadministrerende direktør i Knutsen. Du er også nyvalgt leder av Rederiforeningen her i Haugesund. Det skal vi komme tilbake til etter hvert. Først, Knutsen. Fortell oss litt om selskapet. Jo, nei, vi et av verdensledene innenfor bøyelast. Vi har til sammen 31 bøyelastere, og har vi også en flotte på LNG-skip og produktertanker. Så totalt 46 skip opererer med. Mm. Vi har jo da hovedkontoret her i Haugesund, men vi har også utekontorer i, rundt om i verden. Alt fra i Danmark og Riga, Madrid, Rio og Manila og UK, Aberdeen. Nå er det ikke kanskje alle som er så veldig inne i shippingen, altså bøyelastere, de går ut og henter olje ved plattformene, for å si det sånn da. Ja. Er det sånn noenlunde korrekt oppfattet? Ja, det stemmer. Mm. De har da en oppkobling ved bøyen, dermed bøyelastere, så tar de og laster oljen fra plattformene og produksjonsanleggene. Det kan jo være et lagerskip som ligger der ute. Og så frakter de inn til terminalene langs land. Mm, i stedet for ledningen så går det på skip liksom. Ja, så det er en erstatning for rør, der for eksempel infrastruktur og rørlegging blir for høy kostnad, så har du fleksibiliteten med bøylastere. LNG, det er flytende naturgass. Det er flytende naturgass på, som er kjølt ned til 163 grader minus, som da fraktes i store skip, som er opp til 250 meter lange. Ja. Så de skipene går ikke gjennom Karmsundet, for å si det sånt. Nei, nettopp. Ja. Og dere frakter også en del ulike typer kjemikalier, da, som også er spesialskip, skjønner jeg. Ja, kjemikalier og produktskip. Så. Mm. Mm-hmm. 46 skip altså, og verdsatte rundt 35 milliarder kroner. Store greier. Ja, det er enorme verdier på de båtene våre. Vi har jo hatt en tradisjon helt frem vi startet av det som er dagens Knutsen OAS Shipping, da, som startet på tidlig 80-tallet, 84, og være avanserte skip har alltid vært vår strategi, og da jeg sier det seg selv at de da har en høy kostnad, men da har vi også hatt som en strategi å ha lange kontrakter til førsteklasses kjørtere, så da er vi mer sikret på inntjeningen, men også samtidig så får vi kanskje ikke de store gevinstene når det er stor etterspørsel av skip og den type frakt som vi leverer, men da kommer vi ikke så langt i bølgedalen når det er dårlige tider heller. Des. Men vi har jo dårlige tider med jo, men på det jevne, så ved å ha lange kontrakter, så er vi mer sikret på inntekten. Og det er jo noe som vi også ser at våre investorer og bank favoriserer til tider. Det er lettere å gå til banken og få finansiering for prosjekter som varer i 12-20 år, når man har en fast inntekt fra Total eller Statoil eller Equinor. Og, så det har en viss verdi det også. Faste inntekter er ikke av veien, uansett hva man holder på med. Og dere omsatte for bortimot 7 milliarder kroner i fjor. Ja, stemmer. Kjøpte varer og tjenester i Kongeriket Norge for 1 milliard og 100 millioner av det her i området. Ja, på Haugalandet. Ja. Det er noen arbeidsplasser. Ja, det gir mye ringvirkninger her lokalt, og vi er vel 115 ansatte som jobber og går på jobb her i Haugesund hver dag. Og så er vi rundt 270 norske sjøfolk. Mm.
Og dere sysselsetter mange i andre land også. Ja. Det er mye båter i Spania blant annet. 2000 sjøansatte totalt. Og 250 landansatte totalt i hele gruppen. Hvem er det som jobber ombord på disse skipene da? Er det noen norske offiserer å snakke om lenger? Ja da, de har av de 270 sjøfolkene som er ansatt, så er jo de fleste offiserer og av de høyere rankene ombord. Og så har vi i år tatt inn 4 kadetter som begynner vel nå til sommeren, ja. Som er ombord på vår skip. For vi er jo mye på norske kysten, og der er det jo klart et krav om norsktalende mannskap. Men også i Brasil så har vi en del nordmenn som jobber, som har lang erfaring og er dyktig på bøyelastoperasjonen. Og har vi noen LNG-båter der vi har nordmenn som seiler. Men det er jo en helt annen, det er jo mer av den gamle type seiling, der de er, en seilas går jo kanskje fra Sabine Pass i USA til Japan, så det sier seg selv at etter 2 uker på sjøen så kan du ikke dra hjem, så det er litt flere uker de er ute og seiler enn det i Nordsjøen. Og så bygger dere jo skipene, dere har bygget så mange båter i Bilbao at faren din, Trygve Seglem, han har fått en gate oppkalt etter seg i Bilbao. Ja, det, han har det, og han ble vel utnevnt som kongen av Bilbao i den lokale avisen den gangen når han fikk den gaten. Vi har totalt bygd og bygd om 30 skip i Spania i perioden fra sent 80-tallet til helt det siste skipet var vel levert i 2007. Ja. Så vi har en lang tradisjon i Spania, og vi har jo flere av våre LNG-båter spansk flagg, og vi har en kapteiner og sjøfolk på våre båter som er spanske. 180 sjøfolk har vi ansatt som er spanske. Så i Spania så blir vi jo rent som det største spanske rederiet. Ja. Ja. Og vi har kontor i Madrid, så driver befraktning og så ta vare på vår crewing som er ansatt der. Du og din søster Jorunn har foreløpig måttet nøye dere med å ha fått et skip oppkalt etter dere. Og ingen gater ennå. Nei. Det skal nå litt til å være en gate i Spania som heter Synnøve der med Ø. Og, ja. Nei, men Synnøve Knudsen ble jo solgt for mange år siden da. Og ja vel, så ja. Faren din solgte deg for å si det sånn. Ja. Ja, ok. Hvis du får en gate oppkalt etter deg, så blir vel det kanskje i Kina eller Sør-Korea da, for der er det der dere bygger båter nå. Ja. Eller Jorunn, din søster selvfølgelig. Ja, nei, jeg har aldri tenkt på at jeg skal ha en gate oppkalt etter meg, men per dags dato med 20 nybygg, så er det hovedsakelig i Sør-Korea, 6 av de, og 1 som bygges i Kina. Akkurat. Dere skal bygge 4 LNG-skip og 3 bøyelastere, men dette LNG-prosjektet, det kan komme til å vare en stund, og det er ganske ambisiøst. Ja, det er et område vi satser. Vi satser veldig på LNG-skip. I dag har vi jo 11 skip i drift. Ja. Vi begynte med dette i 2004 og gikk inn på LNG-markedet og bygget på den erfaringen vi hadde med avanserte skip på som bøyelaster og der operasjonene krever høy sikkerhet og prestisje, og vant en del kontrakter der. Og så har vi satset mer og mer. Så innen 2 år så vil vi vel ha 15 LNG-skip. Så vi er ikke det største, vi er ikke så store i LNG som er på bøyelaster, men vi er vel sett på som et av de store LNG-selskapene. Og bøyelasterflåten, forteller du, er aldrende, så der vil det også bli behov for flere nybygg fremover.
Ja, i Brasil så er det jo flere nye prosjekter som tilsier at de har behov for mer tonnasje, samtidig som Tikøy er jo også en stor aktør innenfor bøyelaster, og vi har jo en del bøyelaster, men flåten totalt, så er det en del aldrende skip, og da vil det være på grunn av det også være behov for flere flere nybygd. Du nevner Brasil spesielt, et interessant marked for bøyelastere. Ja, det er veldig, der har vi stor aktivitet. Med installasjoner langt fra land og store havdybder, så er bøyelastere bedre enn ledninger. Ja, det er vel det. Jeg tror det er vel 3000 meter dypt. Ja, hva kan vi si om markedet sånn generelt da? Det er jo sikkert litt forskjeller på LNG og bøyelaster og kjemikalier og sånn, men hva vil du si nå om shipping? Vi har jo hørt så veldig mye krisesignaler, store rederier, kanskje spesielt innen offshore, men også andre som har hatt store problemer. Hva kan du si om Knudsen og det systemet rundt dere? Ja, med den ene tingen for oss er jo det at vi ser at det, i det markedet som vi har, så er det jo en etterspørsel. Og det vil jo si da at det er noen som ønsker båtene våre, og det finnes nye prosjekter som kommer opp. Og så er jo vi, som jeg sa innledningsvis, mer fokus på å ha kontrakter. Vi bygger sjeldent skip på spekulasjon, og hvis vi gjør det, så er det fordi at vi er ganske sikre på at det her er det noe som kommer til å bygge opp til at vi kan få en lang kontrakt. Så vi er vel egentlig litt sånn konservative på den, hvis du ser det på den måten. Samtidig så ser vi at LNG, der er det et voksende behov på skip og tonnasje. Ja. Og på produktbåtene våre, der har vi redusert de siste årene veldig. Og nå, nylig så solgte vi et produktskip til. Og det er litt, der har det vært et veldig tungt marked siden 2009. Og ratene har nok vel egentlig ikke gått opp på den grad som vi så for oss. Og derfor kommer vi til å... Når du sier produktskip, så mener du da altså kjemikalier, produktkjemikalier. Ja, bensin for eksempel. Ja, typisk bensin. Haugesund Rederiforening. Vet du hvor mange mannlige styreledere det har vært her? Ja, det stod jo. Ja, det var det 63? Nei. Ikke fullt så mange, 32. Var det 32, ja. Siden foreningen ble stiftet. Ja. Det er sikkert 32. Mange av dem som satt i lange perioder, vet du. Men nå er du altså første kvinne, da? Stemmer. En ung kvinne med barn i barnehagealder, og så videre. Hvordan opplever du det? Er det en kjempekrasj, eller hva tenker du? Nei, det opplever jeg bare som inspirerende og spennende. Det er jo en forening, så den er jo, så den har jo alltid et, det er jo jobben min som er hovedaktiviteten som jeg gjør, så det er jo litt det arbeidet du legger i foreningen, den kan av og til ha ringvirkninger på det arbeidet som gjøres i Knudsen, eller i rederiet, eller også i det lokale shippingmiljøet. Så det er litt, en kan jo legge litt så mye arbeid som en ønsker i det foreningen. Det er visse ting du må stille opp på, vi har jo møter og sånn, men jeg synes det er kan være en fin og viktig arena for å vise lokale, som ikke er så mye inn i shipping, hva vi gjør her i Haugesund. Det er utrolig mye bra shipping og internasjonal shippingvirksomhet her. Og så er det jo en del politisk påvirkningskraft ved å være i den stillingen som er. Haugesund Rederiforening er jo en av de mest aktive av alle de rederiforeningene som finnes i Norge. Det er jo en sånn undergruppe til men forbundet. Men det er jo en shippingby også. Ja, det er jo det. Ja, det er jo det. Nei, så jeg synes det er spennende. Jeg gleder meg. Og så kommer vi jo ikke rundt dette her med arveskiftet da, når din far er jo en relativt ung mann ennå, ikke 70 engang. Nei. Men
Når du og din søster klare til å overta? Har dere snakket om det? Vi har vel bare snakket sånn litt løst om det, men man har vel ikke gått inn i den dype prosessen ennå. Nei. Men som, som i Knutsen, som, så er det så mye oppgaver, og det er så mye som skjer, og vi er jo både på bøyelaster og på LNG, og vi har jo det teknologiselskapet. Ja. Så det, det er arbeid til alle, for å si det sånt. Så ingen må ut for at noen andre skal få plass. Så, så derfor så, så jobber vi veldig godt i lag i dag, og, og det skiftet det kommer jo til å skje en dag. Det er jo ikke til, det er bare sånt det. Men en plan og tid, den er ikke lagt helt konkret ennå, så ja. Det Trygve, det er jo dette er jo hans. Du kaller pappaen din for Trygve hele tiden, forklar litt hvorfor du gjør det. Ja, det er jo litt fordi at når jeg jobber sammen med han, så ønsker jeg jo å opptre profesjonelt, og jeg vil ikke bli sett på som en datter som er der og jobber, men heller som en medarbeider iblant de som når jeg jobber sammen med. Og så er det jo litt det at å være en dame som kommer inn og så går, springer rundt og kaller for pappa, det blir litt... Ja. Du i godt selskap, for NATOs generalsekretær kalte sin far konsekvent for Thorvald. Ja. Jeg har aldri hørt han si noe annet enn det, i hvert fall. Men dere er jo inne på eiersiden allerede. Dere begynner å forberede dere litt. Du og din søster har 50% hver i eierselskapet. Så det er lagt en plan da, for når overtagelsen kommer? Ja, eller den ligger jo til rette, også, men den er ikke lagt. Vi har ikke satt noe konkrete hva oppgaver jeg eller Jorunn skal ha når den tid kommer. Så det blir nok en prosess som vi kommer til å bruke litt mer tid på enn fremover. Så det ligger jo i kortene, for å si det sånn. Når den dagen kommer, så har du i hvert fall på CV-en din at du har vært leder av Haugesund Rederiforening. Stemmer. Og der kan jeg jo si at noen år etterpå så kommer jo Jorunn, for hun er jo varamedlem nå. Akkurat. Så det er jo en... Det går jo en tradisjonell prosess i dette her med å være vara og medlem og nestleder, og så blir du leder. Nettopp. Tusen takk skal du ha, ja. Synnøve Seglem, for at du tok deg tid i en travel hverdag til å komme hit i Gullkysten. Vi er tilbake allerede i neste uke, vi, med nye gjester og nye spennende temaer. Så her er det bare å følge med. På gjensyn. Sendingen presenteres av Haugesund Sparebank, Haugaland Kraft, leverandør av Altibox, Hagland Finans og RTS.